Hallo! Hei sann. Ja, da er vi tilbake med runde to med Survival Games. Ja. Vi spiller, det er vår tredje video. Og vi har en gjest på kanalen. Ja, vi har en gjest på kanalen. Dark Soldier 808. Der. Si hei. Hallo. Åh, Cocket Fish! Ja, jeg lager! Jeg er sykt å ta kista, ja! Jeg er en hjerne, folkens, gutta. Ja, er en hjerne også? Nei! Jo, se her! Ja, bevis, bevis, bevis! Ikke kast den ut, ok? Jeg så den. Men i hvert fall, vi må... Ja, rett til guldsverd. Vi går opp her. Ja. Vi må få tak i en stikk. Ja. Ok, hvor er dere nå? Vi gikk til det store huset som er rett til siden av spawn. Ok, litt sånn rustning. Jeg gikk inn i et annet hus, ja, men jeg er usikker på hvilket. Ja, jeg har sverd. Ok, jeg har fått sverd. Har du noen sverd til meg også? Jeg har sverd til. Jeg har to sverd. Jeg skal prøve å finne. Men jeg har et sverd fra... Og så er det en øks, da. Jeg har en steinøks og tre øks. Lars, med! Lars, hvor er du? Hvor er du? Der, ja. Jeg er her. Stoneaks eller wooden sword? Stoneaks, selvfølgelig. Ok, nå er jeg oppe på taket. Halssugger Lars med. Han er norsk, da, men ja, fuck det. Yes, okay, bare nei! Du fikk siste charge på han. Har du støv? Jeg har farmer, beef og... Ja, jeg har litt mat. Jeg fant mat. Det er ikke smått. Jeg har ikke snakket munnen på han da. Jeg fant litt mat, bukser og sopp. Ja, den er brunn. Ja, skal vi bare hoppe... Det er ingen kister oppi her, det er første gang. Nei, men kom da. Nei, det er andre gang. Ja, men vi går ned til skipene da. Eller vi må finne han andre. Jeg løper rundt på taket. Hvilket tak? Jeg er kongen av taket. Oli, oli, oli. Ok, jeg... Stensverd. Fuck deg, ja. Her. Kan det være sånn du har sluttet å være sånn? Ja. Har du noen piler? Ser dere de der gigantiske... Det var sånn løvfyr. Ser dere de der gigantiske gule, røde, blåe... Den fyrer! Eller, hvorfor kaller jeg helt av fyr? Den la Markus snakke, da, du bare. Jeg er liksom på... Vær så god. Hva sier du? Jeg er liksom opp på disse her gule røde. Kom hit, mann, jeg skal ta poengene dine. Åh, vær stille da, mening. Ok, sorry. Ok, fortell, Markus. Ja, du, når du går litt lenger bort, så kommer du bort til disse her høye, gule, blåe... Røde greiene som henger ned fra takene. Der, ja, du er i byen ved spawn. Ja, vi er på vei ned til skipene. Ja, kom deg ned til stranda. Ouch! Ok, jeg skal prøve å se hvor jeg finner den. Men nå har jeg funnet litt TNT. Nulle. Det er jeg også. Ok. Med stensverd. Vi tar den. Du har gull, jeg ville ha stensverdet mitt, siden du er best i PvP. Det går bra. Hvilken vei går man til stranden når man er i spawnen? Det spørs. Hjelp! Jeg tar en leggsjanse. Hjelp! Nei! Ikke dø! Hva ble det da? Unnskyld, mamma. Er her. Ja, jeg er her. Her, stensverd. Ja, og så får du gullsverdet mitt. Ja, her. Ok. Nå må jeg selv at jeg ikke dæver her. Løper inn i spawnen, sjekker om noen at de tok ut alt fra kistene. Ok, du står så pass på den leveren der, jeg løper inn her, jeg. Pass, ja. Ikke trykk på leveren, for da kommer det masse lava, da dør jeg. Ja, men jeg gikk inn i resten, men jeg sjekket ikke den kista der. Oh. Det er sugende tingene her også. Jeg fant stikk og enda mer mat. Jeg bare går og tar den kista, liksom. Litt opp her, sånn. Åh, mat! Jeg har masse mat her, tre karlott. Og så pil! Pil. Jeg tar og så prøver å finne... Kan jeg få hjernen din? Takk. Du trenger noen sticks. Har du noen sticks? Jeg prøver også å finne stranda, jeg. Ja, gjør det. Ja, det er bare å gå rett ned inn i det huset vi gikk, også, ja. Ja, takk. Bra forklart. Og vi bare tar den her. Ja, vi tar den fyren her. Jeg kan snipe den her. Fjern! Nei, jeg fikk det ikke til, for jeg prøvde ikke engang. Jeg skjønte at jeg ikke kom til å glede, siden min bueskills er på lavt nivå. Åh, hei, hesten! Hei, hesten! Hvordan går det? Ha det. Ok, hvor... Jeg dør! Nei! Hvor er nedgangen da? Altså, nå vil vi bare ikke finne trappen, da. Ok, der er du! Jeg kommer... Nei! Ok, nå er jeg på et eller annet jorde her. Jeg er ikke helt på jorde, men jeg er på et eller annet jorde. Ja,
Ja, du er helt på jord. Å, ja, du er her, ja. Han er vel den farmen. Du går helt far vei, gutten min. Oi, shit! Ja, meninga. Ja, oi. Det var en veldig kva runde. Ja, vi snakker. Det er veldig kva. Ha det. Hei. Hallo! Hei. Velkommen til... Nei, vi har... Oi, jeg gleder meg. Vi har runde 2 i episode 2. når vi spiller på Survival Units. Forrige runde så spilte vi kjapt, bare kjapt som sammendrag. Vi spilte, forrige runde så spilte vi på Survival 6. Ja, men da filmet jeg. Vi tappte ganske fort. Og så, nå skal vi... Det er Survival Games 5 på min kanal da, så, ja. Det er også din kanal, det er jeg, ja. Men i hvert fall, nå spiller vi på Survival Games 7, og nå skal vi løpe. Vi løper til brua. Ja, stikk. Du kjører en brua der, løp til den. Hoppe ja, den der. Ja, du kan hoppe på den. Røde brua. Ja. Løp! Oi, det var... Det lukte, det lukte promp! Hvordan visste du det? Løp! Der røpte du da. Steinsverd, ferdig da. Bra. Ferdig da. Tresverd, ferdig da. Mat, ferdig da. Løp! Fire vet jeg, ferdig da. Nå vet jeg hva vi skal kalle episoden. Ferdig da. Noen som så på hva sin bad-episoden, eller? Jeg har ikke sett på. Ikke så mye. Du var slem god. Er det? Har alle sammen kjøpt øggs uten at meg? Ja, æsj, nei. Hva er det dere går med da? Dere går jo med øggs. Nei, jeg går ikke med øggs. Jo, du går med leddbuk. Hva? Åja. Hvordan visste du det? Der er du, ja. Dark Solid, hello. Nei, jeg heter dere. Jeg stalker dere. Jeg er i det der svære kisterommet, de 10.000 kistene greiene. Jeg spiller som to poteter. Åh, jeg har masse bra armer her. Hva er det du prøver, ass? Er det noen som trenger? Jeg har sett ut en 10-10, jeg er dum. LOL! Drepte du deg selv? Ja. Nei! Jo. Nei, det står jo ikke i loggen. Jeg er kødda. Åh, jeg fant en diamant! Juhu! Nei, jeg har en jeg også. Yay! Åh, jeg er steinsverd! Jeg har steinsverd! Åh, jeg har bue. Har noen piler? Jeg er steinsverd til noen. Jeg har fire piler til deg! Jeg er steinsverd til noen. Her, Dark Soldier. Jeg har liksom... Enchanta, Sword... og en Stone Axe. Enchanta, ja. Jeg fant det. Åh, fyr! Åh, der og der. Går det an å finne? Ja, jeg fant det. Åh, det kommer en som heter Tommy. Vi tar... Tommy! Vi tar Tommy. Det er musikklæreren min på skolen. Jeg har aldri... Pasta din, Tommy. Ok. Alright. Kom igjen. Au. Mirr. Så forslå meg. Det gjør vondt. Vent dere. Cookie. Er det noen som trenger noe jernsko? Ja, takk. Ja. Vær så god. Og så har jeg noe sånn der... Her er armen til deg. Jeg har chain leggings til deg, Henrik. Her er det sko til deg. Altså, jeg har sko. Du kan ta den. Men jeg har gullsko også, da. Ja, men chain er bedre. Se på pilene dine. Jeg har piler. Fire piler. Jeg har fire piler. Fy og piler. Få piler. Hvordan kommer han seg? Åtta, da. Få piler. Nå. Her. Og jeg har... Piler. Nå trenger jeg sko. Jeg har to... Hva slags sko er det snakk om? Gull. Nei, takk. Nei, diamant, men ja. Åh, da har jeg tatt dem. Ok, er det noe spesielt sted vi skal dra, eller? Er det bare... Er det noe som har chain... Åh, det er deilig rustning, da. Ferdig, da. Unnskyld. Åh! Au da. Aha. Au. Sånn gjør du ikke. Åh, jeg har fiskestang. Ja, hva er det? Ok, men... Hvis jeg dauer, så må en av dere løpe bort og hente diamanten min, ok? Ok. Den er brun. Jeg har vært der inne, mening. Nei, det har du faktisk ikke. Da går jeg opp hit. Du har faktisk ikke vært der rommet her. Da har du noe her opp. Men dere vil stikke tilbake til Cornucopia. Hæ? Hva så? Jeg har iron boots til noen, hvis noen trenger. Åh, jeg trenger! Ja. Hvor er den? Jeg kommer tilbake. Kom til brua. Ok. Nå lurer jeg på hvor jeg ble. Vi er ved brua. Ja, vent litt da! Er du bare etter alt meg? Den der er så kjedelig å spille med. Hæ? Ikke noe. Du! Ikke gjør det!